eller første timen sånn cirka, innleveringsoppgave nummer 1, nei 4 for all del. 4 som dere nå har fått tilbake. Deretter skal vi se på egenkapitalmetoden. Og midtimoppgaven, ikke begge, men en av de to som ble oppgitt i forelesningsplanen, skal vi ha som midtimoppgave, og den er hentet fra egenkapitalmetoden. Og etter lunsj så skal vi da se på konsernregnskap året etter oppkjøpet, altså vi har til noe stort sett, eller senere år enn året etter oppkjøpet. Vi har til nå på en måte sett på det som skjer året etter oppkjøpet, men vi skal også se på hva som skjer i år 2, år 3, for det er litt spesielt akkurat her. Det skal vi gjøre ved hjelp av denne oppgave nummer 7, som vi også bare kan kikke på til i dag, oppgave 7 i heftet. Midt om oppgave, det blir oppgave 6. Det er to oppgaver knyttet til egenkapitalmetoden i heftet. Det er 5 og 6, men vi skal kun bruke oppgave 6 som midt om oppgave. Dere må si noe om det. Ja, innledningsgang nummer 4. Skal vi se, det er kanskje en del som ikke har fått løsninger her. Den har dere forslutt på tavla, men den blir lagt ut nå i fronter etterpå. Ja, hva sa du? Ja, vi skal ta det, men det er sånn at spørsmål C og D. Spørsmål C går jo på egenkapitalmetoden. Hva sa du? Åja, og så begynte du å løse den også? Ja, nei, men det er det vi skal gjennomgå i dag. Men den er innmari greit, for vi kan bruke denne oppgaven til å, som en introduksjon, eller som en eksempel på egenkapitalmetoden. Men det beklager, jeg vet det var en sånn glipp til å begynne med her. men nå ligger det i hvert fall korrekt da, skal vi se, du hadde ikke fått løsninger. Her får dere kun løsning på AB. I frontet så ligger også løsningen på hele oppgaven. Det jeg har gjort, det har tatt inn spørsmål C, D og E i løsningsforslaget. Ja. Og det går på egenkapitalmetoden og fusjon. Er det flere som ikke har fått? Du tror jeg, ja. Så det blir lagt ut, så vi skal bruke resten av oppgaven litt mer senere. Så det kommer vi tilbake til. Ja. Line, vet du, glemmer det jo. Ja, skal vi se på en oppgave. Jeg tror jeg har sagt dere før at... Skjønner hvor ble det den der noen andre? Vi hadde jo åpnet selve oppgaven her også, ikke? Altså, hva er spesielt med oppgaven her? Den skal vi se. Jeg må bare finne den. Jeg trodde jeg hadde den oppe her, men... Den kjerne med, da. Den heter jo I. Der har vi den, da. Jeg får ta den varianten her, da. Så jeg er sikker på at den ikke var så inn. Ja, altså, altså, begynnelsen her er jo innmari enkel. Jeg tror det var alle dere som hadde rett. Først var det, jeg trodde at en av dere hadde feil, da, for at den hadde skatt på 540 i stedet for 560. Men det var selvsagt en av som hadde helt korrekt forutsatt at skattesatsen var 27% i stedet for 28. Og det står jo ingenting om det oppgaven. Det er en svakhet, det bør stå. Men det står faktisk, i hvert fall kikket etter i går, det står ingenting om skattesats da. Så da må jo 28% og 27% sidestilles. Men det bør jo være spesielt nå etter endringen, så bør det jo gjerne stå da. Skal vi se, bare ta på tavlelysene, husker jeg det. Ja. Men det her er vel relativt enkel enn skjer, som er... beregninger av goodwill. For at det er jo, vi har jo standardopplysninger, vi har to enkle opplysninger. Det er nemlig at det er merverdi på varelagret på 500, brutto merverdi i driftsmiddel på 2000. Og så står det at man har kjøpt 80% av selskapet for 5000.
Så den, jeg tror alle hadde den der rett også, helt rett. Ja, og da hvis du, da er du fort på en E da, i hvert fall. Så det er jo en god begynnelse det. Ja, dere har jo, vi så jo nettopp på, dere har jo foran dere den løsningen, men det er en helt tradisjonell goodwill-beregning. Ikke noe hokus pokus med den. Putt opp brutto merverdier, trekke fra latenskatt, og så, ja. Som jeg har sagt til dere før vel, så foretrekker jo i den der at du setter opp de tre kolonnene på majoritet og minoritet, og så kommer du frem til 760 her da. Jeg tror den er en grei måte å gjøre det på, for det er svært, altså i svært mange av tilfellene, så trenger du minoritetstallet for senere. Så er det spørsmål B. Det som er spesielt der, det er at det er ikke så vanskelig moment, men det er en haug med moment. Altså, sant, vi har jo oppkjøpsbalansen her, oppkjøpstallet, balanseverdier før oppkjøpet, det er oppkjøpsbalansen. Og så har vi da resultatet av balanse, første år etter oppkjøpet. Første år etter oppkjøpet. Og her står det jo da forskjellige tall, komplett. Og da må vi huske på at vi skal dra med oss når vi skal da, vi skal ikke lage konsernregnskap her. I løsningen som ligger i fronter, så ligger det, der ligger det komplett konsolidering, konsernregnskap, som er laget til dere, på sånn, som det ville vært gjort i praksis, debet og kredit. Der er relativt mange kolonner, for det er innmari mange moment. Og det gjør at en oppgave her, i forhold til å sette opp resultatbalanse, er såpass vanskelig, at dere ikke blir vett om å gjøre det. Skjønner dere? Altså, det blir ikke bedt om å gjøre det. For det er så mange moment at du kan ikke håndtere så mange til eksamen. Det blir så komplisert resultat på balanseoppstilling. Men i løsningsforslaget som ligger, legger ut nettopp på fronten, så ligger det en sånn, et regneark som viser konsolideringen av hvordan den ville vært. Bare sånn til orientering. Ja, og så står det en del internopplysninger da, i tillegg til en opplysning i tillegg til merverdiene i merverdianalysen. Her har vi opplysninger knyttet til merverdianalysen. Og det er da for det første at merverdiet i varelageret som inneholdt merverdiet på oppkjøpstidspunktet ble solgt ut i 2065. Da vet vi at det er en gevinst som er da bokført i datterselskapet, men som ikke er en gevinst for oss som oppkjøpere, for vi har allerede betalt den merverdien. Så det gjør jo at vi har en høyere varekostnad enn det som står i selskapsregnskapet til datter. Og så står det litt om øvre opplysninger, og så står det litt om i begynnelsen av første regnskapsår, etter konsernet, solgte mor var... Jeg skal ta det her etter hvert. Det jeg kan også si her, det er at... jeg har omdisponert, altså opplysningene var formulert på en annen måte, altså, eller i en annen rekkefølge. Her har de systematisert dem i forhold til eksamensoppgaver. Det var jo, den her var gitt høsten, eller våren 2006, var det vel. Og da, her er jeg bare på en måte satt opp rekkefølgen og systematisert opplysningene litt bedre enn i oppgaver. Der står liksom tekst, bare i en tekst. Her har jeg splittet det for å liksom vise dere hvordan man håndterer opplysningene. Så er det en, så det er greit. Det er jo en del opplysninger, sant? Det er mange moment. Og så står det altså en overflødig opplysning til slutt der. Men som er en kontrollopplysning, så står det ved utarbeidelsen av konsernregnskapet presenterte konsernet et konsernresultat før minoritetsinteresser, altså før utskillelse av minoritetsinteressene på 28,74. Så det er jo en måte å har en kontroll da, men det er jo strengt at ikke en nødvendig opplysning. Men da har dere på en måte 100% kolonna, har dere svaret på en 100% kolonna. Er dere med på den? Altså dere har allerede svaret på en 100% kolonna. Nei, skal nå. Hvis vi går hit ned nå, sant? Så kommer jo de 28,74 fram der. I 100% oppstillingen. Det er ikke nødvendig opplysning, det er faktisk en unødvendig opplysning, men den var med da. Det morsomme var jo at det var egentlig en feil. Jeg tror de da hadde oppgitt faktisk et av seg to andre tallene her. Og det er jo litt mer sjansespill da.
Og det var også en feil løsning for laget som vi kan komme tilbake til. Men den er faktisk en overflødig opplysning da. Ok. Men så, som sagt, så er det da eneste dere blir bedt om, altså spørsmålet i oppgaven, det er at dere skal beregne minoritetsinteressen, altså andel av resultatet. En ganske finurlig måte å gjøre det på, for dere må regne ut en god del. Dere må nesten få med en oppstilling her, så dere leser ut den der. I hvert fall den tryggeste måten å komme dit på, dere må gjerne finne andre metoder, men den tryggeste måten å gjøre det på, det er jo å beregne 100%, 80% og 20%. Og så har du den, får du den automatisk. Så det du skal lese ut her og svare på, det er jo det tallet ytterst her da. Det finnes andre måter å gjøre det på, men det tror jeg er den beste måten å gjøre det på. Ikke bare beregne 20%, men beregne 80% nå. For å være trygg her da. Det er klart, du kan se jo her at for eksempel, vi bruker jo ikke årsresultat i mor i hele tatt, når vi da skal beregne minoriteten her. Så det er jo en litt sånn, jeg har vel også endret litt på oppgaven kanskje der da, men det er en innvarlig sånn litt sånn snodig måte å gjøre på, at du på en måte, for å beregne det, finne det tallet, så er det tryggeste å gjøre en relativt omfattende, ikke komplisert, men omfattende oppstilling. Ja, og så var det disse interne informasjoner, interne opplysningene da, eller det var korreksjoner som gjøres. Og dere ser jo her at det er ganske mange korreksjoner. Og det gjør jo at at det er ikke forlanges altså at, eller ikke spørres etter resultatet på balanse. Det var heller ikke tilfellig opprinnelig oppgave altså. Og ikke spurt etter det helt tatt. Og heksekunsten, og det er jo da å behandle alle interne opplysningene korrekt. Og nok av dem er jo relativt enkle. Jeg tror faktisk det var ja, det er et vanskelig moment. Det er et vanskelig moment, og det er jo dette med en den korreksjonen av avskrivningen i den merverdien, som egentlig kun har effekt i mor, ikke i datter. Jeg skal komme tilbake til. Den er litt vanskelig. Det var noen som hadde den feilen, altså den fordelingen her, og det er en ren A likevel, altså bare slapp av. Mulig å skrive A minus på noe, men det er bare sikkert for at det var i dårlig humør i går, det var kanskje ikke, men altså til eksamen så hadde det blitt like stilt om dere ikke hadde sett det ene poenget med den 8 her, altså med den korreksjonen på netto, ja, cirka 7,2 eller noe sånt. Den nummer 4 her. Det mange gjør der, det er å fordele på majoritet og minoritet, men den bedre er kun majoritet. Men hvis dere har gjort det, så er det en fillefeil altså. Da får dere 230 i stedet for 222,8, sånn cirka. Så var det noen, men det var litt småtteri ellers også. Men noe av det her er jo relativt kurant da. Men vi må liksom ta for oss hver enkelt av disse opplysningene her. Hva skal vi gjøre da? Og det er jo kanskje interne opplysningene som er enklest da. Her står det, i begynnelsen av første regnskapsår etter konserndannelsen solgte mor varig driftsmiddel til datter for 2500. Balanseført verdi på salgstidspunktet var 2. Sånn, og da er det opp med der nå firkanten vår da. Jeg burde kanskje for øvrig tatt en. Jeg tror jeg var inne på tanken å endre litt rekkefølge, for at 1 og 4 henger jo ihop, så nå tar jeg 1 og 4 samtidig. Altså i løsningen deres. For hvis dere nå tenker her da, at dere har datter og mor, så har altså mor kjøpt en maskin, eller en maskin som står bokført på 2 millioner, og selger den for 2500. Dette er jo, altså, hvis du ser på mor nå, eller på datter, sitt regnskap, kun ser på datter, så vil det jo regnskapet deres stå at de har en maskin på 2,5 millioner. Så hvis vi ser isolert på regnskap til datter, det står det i regnskapet deres, de har en maskin på 2,5 millioner. For konsernet, hvor mye den maskinen egentlig fortsatt har i anskaffelseskostnad? 2 millioner. 2 millioner.
For dette en intern gevinst, som ikke noen gevinst for konsernet, og derfor må vi reversere den gevinsten. Og det har de aller fleste ikke gjort korrekt, og det første de gjør her, det er å reversere den gevinsten. Jeg kan nok kort bare se på konsolideringen etterpå, men tilsvarende vil jo da motposen her vil jo bli at maskiner går ned med 500 000, altså i forhold til det som er bokført i selskapsregnskapet, så er bokført verdi på maskiner 2 i stedet for 2 500. Så den er relativt grei, skjer i mor, 100% mor, og så har vi da reversert USA skatt av det her, altså USA skatt av forrige som vi bruker som standard. Men hva er saken da? Hvor mye avskrivning vil nå stå i selskapsregnskapet til for neste år da? Eller nå etterpå? Hvor mye vil avskrivningen være i selskapsregnskapet til datter? Jo, den vil avskrive 50 000. 250 000, ja. For det stod vel 2 500 over 10 år, gjorde ikke det? Det vil si, i regnskapet deres, de vil jo avskrive av 2 500, det vil si de har avskrivet på 250 000. Hvis vi ser på mor, hvis på konsernnivå, så vil avskrivningen fortsatt være 2 200 delt på 10. 2 000 delt på 10 er lik 200. Så på konsernnivå så er det fortsatt riktig å operere med en avskrivning på 200 i stedet for 250, som en følge at vi ikke har hatt den gevinsten. Og det vil si at her må vi plusse på en 50, fordi at den avskrivningen som er registrert i datter på 250 er 50 høyere enn det som er en korrekt avskrivning for konsernet på 200. Og så er poenget det, og det som er vanskelig her, det er jo at den mer avskrivningen som er feil, som vi korrigerer for, den har jo funnet sted i datter sitt selskapsregnskap. I datter sitt selskapsregnskap. Og da vil jo være naturlig å fordele på majoritet og minoritet. Men det gjør vi ikke, fordi at den opprinnelige gevinsten som den meravskrivningen stammer fra, den var jo opprinnelig bokført i mor. For i mor så lå det jo her en gevinst på 500 ved salg. Er dere enig i det? Det er litt komplisert, men fordi at den opprinnelige gevinsten som meravskrivningen stammer fra, så har den her kun effekt på mor. Selv om den meravskrivningen faktisk er bokført i datter sitt regnskap. Jeg husker det var faktisk feil opprinnelig løsningsforlag. Jeg drev ikke så mye med konsernregnskapet i tida, så jeg skulle begynne å sette mine saker og ting som etter at dette var tørre feil, og så kontaktet jeg Oddbjørn, og han var helt enig at det er sånn som er korrekt. Den der er litt komplisert, og om dere her, akkurat den her fordelt majoritet og minoritet, det er peanuts altså. Det er bare at dere får et annet svar, som er 230 i stedet for 222,8, eller hva det er. Er 230 blank til meg, tror jeg? Ja. En del av dere som har det. Så det var den første opplysningen her, knyttet til nyttet til den der. Det var altså 1 og 4 som egentlig ligger her da. Så står det også datter solgte vare til mor. Ja, kan ta en ny igjen. Datter solgte vare til mor for 1000. Anskaffskost var 900. Altså kjøpt vare for 900. 1000. Da ligger det en gevinst i datterselskapet på 100. Den gevinsten er jo ingen gevinst for konsernet. For konsernet har egentlig kjøpt den varen fortsatt for 900. Derfor må vi korrigere også for den der. Den her finner da sted i, den finner sted i datter sitt regnskap, og har dermed konsekvens for begge to. Det er vel den her nummer 5 der, tenker jeg. Korrigering av urealisert interngevinst på 1000, ja, som følger datter sitt salg av varer til mor med tilhørende utsatt skattefordel. Dette er den nummer 5 her. Nå
Man må liksom ta en og en her, men sånn er det. Så da har vi fortsatt tatt dem der. Så står det også merverdiene. Er det greit så langt? Ja, dere klarte jo det her stort sett. Så det, og den der finner altså da sted i datter og har effekt på majoritet og minoritet. Merverdiene i varelaget som inneholdt merverdier på oppkjøpstidspunktet ble solgt ut av konsernet i løpet av 2005. Da må vi tilbake på merverdianalysen over og vite at det lå, altså, vi hadde altså betalt de varene her. Altså hvis det her var varer som var, hadde en bokført verdi på, ja det kan vi jo se da. Vi kan godt bruke et helt konkret eksempel her. Hvis du ser på oppkjøpet her, så har jo, nei, det var mer, men vi tenker oss at omløpsmiddel i sin helhet var varer da. Sant? I sin helhet var varer. Så selges dette varer, altså hvor mye har vi egentlig betalt i oppkjøpet, hvor mye har vi betalt for de varene? De står bokført med 5000, de har en merverdi på 500. Hvor mye har vi egentlig, når vi la på bordet 5 millioner totalt for hele pakka, så har vi da implisitt gitt 5500 for de varene. Selv om den står bare bokført med 5000 i regnskapet. Er du ikke med på den? Altså når vi, her står varene bokført med 5000, når vi da er villige til å gi 5, ja litt dumt da til samme tall da, 5000 for hele 80%, så inkluderer jo det altså en merverdi på den varen på 500. Og det vil si at vi har på en måte i forbindelse med oppkjøpet verdsatt varen for 5500. Når da disse varene etterpå selger for 5500, så er jo vår gevinst på null. Mens gevinsten som framgår i regnskapet til datter vil være 500. Sant? Det ligger da en gevinst i datters regnskap på 500, som vi ikke har noen gevinst av, fordi vi allerede har gitt 5500 fra varene i forbindelse med oppkjøpet. Den gevinsten må vi da reversere, og det gjøres her i oppløsning av merverdi i varelager i moment 3 her. Moment 3. Ja, det kan du si at det er egentlig en intern gevinst som er, ja, men det ligger ikke i regnskapstallet for i år, men det ligger i oppkjøpstransaksjonen. Det kan du godt si. Ja. For den, du kan si den her, den og den, det lå jo, de ligger jo egentlig i selskapsregnskapet i år. Men grunnen til at vi korrigerer dem to, det at selskapsregnskapet gir et annet resultat enn for sitt for konsernet, hvor vi setter veggene rundt hele. I det tilfellet der, så skyldes korreksjonen noe som ikke finner regnskapet, men du finner det i oppkjøpstransaksjonen. Du finner merverdien i oppkjøpstransaksjonen, det er helt korrekt. Men du må like fullt korrigere for den. Så det er da gjort i nummer 3 her. Vi var ikke riktig ferdig med det. Det var ganske, det er mange momenter, sant? Vi skal vise det etterpå. Nei, det var ball på meg. Skal vi se. Og så, men så har vi også en annen merverdi. Sant? For vi hadde en merverdi til i forbindelse med oppkjøpet. Og det var merverdi på 200. Merverdi i omløpsmiddel på 2000. Det vil si at, og så kan jeg se da, vi kan gå tilbake her også, hvis vi sier nå at varig driftsmiddel, altså vi, de varige driftsmidlene, hadde en bokførsverdi på 10, hvor mye hadde vi verdsatt dem til i forbindelse med oppkjøpet, de varige driftsmidlene, til, ja, de har en bokførsverdi på 10, og vi sa at det var en merverdi på 2, da har vi verdsatt dem til 12, sant? Det er 12. Den står bokført med 10. Vi går god for at det er merverdi på 2. Det er det som forklarer at vi er villige å gi 5000 for hele pakka. Ok, da har vi verdsatt dem til 12. Hva slags, hvis vi nå tenker oss at her skal avskrives over 10 år fortsatt, da, hva slags avskrivning ligger da i selskapsregnskapet til datter for disse varene?
1 million på årlig. Grunnlaget 10, helt korrekt, men det årlige avskrivningen som ligger der 1000. Sant? Altså i DS regnskap så står det avskrivning 10 mil over 10 år lik 1 million. Enig? Men hva vår kostnad for den maskinen som vi har betalt 12 millioner for i forbindelse med oppkjøpet? Jo, 12 millioner delt på 10 lik 1200. Så vår avskrivning, den avskrivningen vi må operere med på den maskinen, fordi at vi har gitt 2000 ekstra i forbindelse med oppkjøpet, den 1200 i stedet for 1000, altså en mer avskrivning på 200 for oss, fordi at vi har gitt mer. Vi må hensyn til å ha merverdien i oppkjøpet. Og det derfor vi på en måte legger opp den oppgaven her såpass detaljert da. Sånn, for dette er opplysninger knyttet til oppkjøp merverdier, og det er to opplysninger. Det ene var varelaget som vi tok, og det andre er denne merverdien knyttet til, til anleggsmidler. Men der tar vi ikke hele den merverdien og kostnadsfører i ett, men vi kostnadsfører den over levetiden på 10 år. Sånn, et varelager som realiseres, der kan du kostnadsføre merverdien med det samme, men hvis det går over flere år, så må du kostnadsføre over 10 år. Altså 2 millioner over 10 år. De fleste hadde den der rett, altså. Og den kommer da inn her, som avskrivning merverdi. Det gjelder jo også da i datter, og derfor fordelt. Det samme gjaldt jo de 500 her på merverdi varelager, oppløsningen der, fordeles jo også mor datter. Det er en av dere som har slått sammen, en av dere som hadde en litt, summen ble her 100,8 tror jeg netto, men det var noen som hadde en litt sånn rar rekkefølge der, men det ble i hvert fall rett til slutt da. Ja, det var en, jeg tror jeg kommenterte hos den det gjelder. Ok, har vi da egentlig vært innom alle de gevinstene, har vi ikke? Kan vi gå tilbake da, så må vi se om det er flere, mer informasjon her. Ja, øvre opplysninger, samtlige var i driftsmiddel, både mor og datter hadde en gjenstående økonomisk levetid på 10 år. Ja. Begge selskapene valgte en linær avskrivningsplan med verdi i varelager. Var i driftsmiddel, men tenkte vi avskrivning nært over 10 år. Ved utarbeidelse av konsernregnskapet presenterte konsernet et konsernresultat før minoritet på 28,74, det er en unødvendig. Det er faktisk en litt sånn snodig opplysning her, det er jo det at alle driftsmidler hadde en gjenværende levetid på 10 år. Og det gjør jo da at du må avskrive det som står balansført over 10 år, det øvrige. Og så står det, hva ble minoritetens andel av konsernresultatet for 2065? Og da er svaret det som står i en kolonna der. Det er egentlig eneste du trenger for å svare på spørsmålet. Men jeg har tatt den her komplett likevel. Vi skal komme tilbake til forskjellige ting her. Her er på en måte en komplette løsning som ligger i frontet, hvor jeg har tatt et spørsmål knyttet til egenkapitalmetoden som vi skal se på nå. Vi kan godt diskutere det, ta det nå faktisk før vi begynner på egenkapitalmetoden. Og så er det også, hvis vi nå i stedet sier at det var snakk om en fusjon mellom mor og datter, å fusjonere, hvordan ville det her bli? Dere får se på dere selv en relativt utførlig løsningsforslag på det. Så det ligger der. Altså spørsmål C går på egenkapitalmetoden, spørsmål D går på fusjon. Men det er større oppgave, så jeg har ikke tatt med den komplett som løsning. Eller løsning, men jeg har ikke tatt med den når dere skulle se på det her. Nei, jeg har ikke tatt med den her nå. Jeg trodde jeg hadde tatt med her nå, men jeg skal ta og legge ut til dere også det eksempelet her. Jeg skal kopiere også midtimen til dere på papir da. Men jeg skal legge ut, når jeg legger ut løsningen her, skal jeg også legge ut løsning på hele konsolideringen med resultat og balanse, liksom det ville ha vært. Men det spørs ikke etter her, men bare slik for komplettighetens skyld. Ja.
Her har vi her har vi svaret. Hva spørsmål til det her? Til skriften min og sånn? Hva som er spørsmålet til skriften enn innholdet? Altså, men tenk dere nå, hva er det egentlig vi har her? Altså, eller hvis vi tenker, ja, altså det som det her egentlig utgangspunktet for, det er jo et konsernregnskap, sant? Dette er et konsernregnskap. Og hva er det vi egentlig gjør i konsernregnskap? Jo, i tilfellet her så vil du jo da ha et årsresultat, altså konsernresultat. På 28,74, og det fordeles til majoritet og til minoritet, sånn og sånn, altså 26,51 kan vi si her, og 22,223, bare for å avrunde litt da. Sånn, men du har et konsernresultat på det her, på 22,23 og til minoritet, og 26,51. Og hva er det egentlig vi gjør et konsernregnskap? Jo, det vi gjør er at vi tar og plusser på 100% av datterselskapet, men så trekker vi fra minoritetens andel. Altså 100%, egentlig 100% av datterselskapets regnskap her. Det ser dere her. Hvis vi ser noe kun på datter da, så har jo dem et bokført resultat på 1690. Så gjør vi visse korreksjoner. Ja, det er en ting jeg glemte å forklare her. Det var den goodwill-avskrivningen. Den kom i tillegg her. Kun i mor, som sagt. Kun i mor. Den glemte jeg å kommentere, men den sier seg selv. Men hvis vi nå går tilbake til datterselskapets regnskap, så hadde det et bokført verdi på 1690. Så gjør vi visse korreksjoner, og så er det nede i 790. Og så fordeles det regnskapet på majoritet og minoritet. Men det som er poenget her, det er jo at vi legger sammen hele datterselskapet. Vi plusser på hele datterselskapet. Slik at resultatet her, det er jo egentlig resultat i mor på 21,60 pluss resultatet av hele datteren. Altså mor pluss datter. Resultatet, det korrigerte resultatet i datter, det er 790. Men som vi trekker fra goodwill avskrivning minus goodwill avskrivning. Og datter er altså her 100%. 100% er resultatet i datter, så trekker fra goodwill avskrivning på 76, så får vi 28,74. Altså, vi tillater oss, tar oss den frihet, at vi plusser på hele datteren. Sånn gjør vi i konsernregnskapet. Vi plusser på hele datteren. Men, i og med at vi gjør det, så må vi trekke ut minoritetens andel av datteren for seg selv, slik at vi skiller ut dem 22-23, slik at resultatet i majoriteten blir 26-51, etter at vi har trukket tilbake den 20% av datteren som minoriteten eier. Men konsernregnskapet fungerer, altså det her er konsernregnskapet, det fungerer på en måte at du tar mor pluss 100% av datter, korrigerer for avskrivning, men så trekker du fra minoriteten når du fordeler konsernresultatet, slik at du skiller ut minoriteten for seg selv. Det tillates at du tar 100% av datter, men da må du trekke ut minoriteten for å vise den separat. Og legg merke til resultatet her, 26,51. Det som vi kunne
Men så har jo også morselskapet et selskapsregnskap. De har et selskap. Dette er konsernregnskapet. Dette har vi snakket om nå. Men så har morselskapet også et selskapsregnskap. Hvordan ser det selskapsregnskapet ut? Jo, du har et resultat og balanse. Hvordan ser årsresultatet ut her? Nå snakker jeg altså, jeg burde kanskje spesifisert det. Resultatbalanse. Mors selskapsregnskap. Hvordan ser det ut? Jo, det har et årsresultat. Nei, jeg burde egentlig hatt det litt noe over her, kanskje. Årsresultat på 2160. Og det er et overskudd, så derfor setter jeg med kredit. I balansen så har en mor, i selskapsselskapet, så står jo aksjer i det oppført med 5000. Oppført på 5000. Hvor mye står det oppført med i konsernregnskapet, aksjer i det? Ja, sant? Det var etter sjekkpunktet våre, sant? Ja. Men nå står det fortsatt oppført med 5000 på ansvarskost. Da er poenget det, enkapitalmetoden, den sier det. At her har vi jo sånn kontroll. Vi eier 80%. Vi kan også eie mindre og fortsatt ha ganske bra kontroll. Så sier en kapitalmetoden det. Ta nå også hensyn da i selskapsregnskapet andelen av resultatet i datter i denne 8%. Du kan kjøre opp det, du kan ta med det også i selskapsregnskapet, din andel av resultatet. Men da tar du netto, da tar du ikke brutto 100%, men tar du bare din andel. Og det man gjør da, det er at man tar den 491,2 her, så sier man at dette er en finansinntekt. Dette er en finansinntekt. Vi har en inntekt av datteren vår, men i opptjeningsåret. Og enkapitalmetoden sier allerede i selskapsregnskapet så bør vi reflektere et resultat i datteren. Vi eier den jo. Så ta det, og da kan vi ta inn det som en finansinntekt. Og det heter resultat, eller andel av resultat i andel av resultat i, nå bare tar det her fort altså, i datter på 491,2. Skattefritt. Det her er jo ikke skatt på. Det er bare en regnskapsmessig postering som har ingen skattemessig effekt. Skattemessig er jo kjøp og salg av aksjer. Og så kan du da, det blir jo en pluss her. Nei, det blir en kredit, en inntekt her. Sant? Vi tar inn en andel, og så øker investeringene sånn med. De øker investeringer. Motposten i balansen er at investeringer øker fra 5000 til 5491,2. For det enkapitalmetoden sier, nå skal vi ta detaljene rett etterpå, så er det en immer grei introduksjon her, men det enkapitalmetoden sier, det er at hvis du har sånne selskap som du har såpass styring med, så kan du faktisk allerede i opptjeningsåret ta din andel av resultatet og plusse på i selskapsregnskapet. Og så skal det være med merverdi, altså, det er ikke detaljer her, men dette er essensen. Hva blir resultatet nå i årsresultatet nå i morselskapsregnskapet? Jo, det blir 2,651,2. Det vil si, det blir akkurat samme som majoritetens andel av konsernresultatet. Men på en annen måte. Her tar vi mor pluss andel av resultat i det, altså er lik 2160 pluss 491,2 er lik 2651,2. I konsernet, altså med enkapitalmetoden, i konsern, hvordan gjør vi det der?
Jo, da tar vi mor 2160 pluss 100% av det som da var 790 eventuelt minus, altså kan enten, da må vi også trekke ut goodwill-avskrivning. Vi kunne også tatt bare nettoen direkte 714, men hvis vi deler 2 minus goodwill-avskrivning på 76, og så trekker du ut minus minoritetens andel. Her tar du altså 100% av det, minoritetens andel, på 223, og da får du også her 2162. Nei, 2651, mener jeg. 2651, ja. Men poenget er at i konsernregnskapet så tar du 100% minus majoritet i morselskapsregnskapet med egenkapitalmetoden, så tar du mor pluss 80% av dattera. I konsern så tar du 100% minus minoritet på 20. I selskapsregnskapet så tar du pluss du bare på 80% av resultatet i datter, men du kommer fram til samme resultat på to forskjellige måter. Det tror jeg var en grei intro til egenkapitalmetoden, og den skal vi nå se nærmere på. Da tar vi pause her.